Velkommen til sendingene i dag. Og gestor som Sakar Zakariasen. Velkommen. Takk for det. Og jeg får spørre noen spørninger. Og det har vært til Anna om hver han oppvaksen, og hvordan det var å holde jul da han var barn. Og spørre henne synes om frelse, og om abia, og bøn, og biblene. Og jeg halte at han begynner ved å fortelle hver han oppvaksen, og hver foreldrene var. Ja. Jeg født her i Gøten, i Norra Gøten, og i 1935. Og foreldrene som var Jakob og Ann-Lena Zakariasen i Mortenstov. Pappa var atter ur Gøten, og mamma min ur Ronavik. Og vi tjej syskjen, i Elstor, og 5 av okkon syskjen deiv. Og de måtte fære til Danmark og deivaskola, ta på et annet krutsje, ta i Hermund og Marne, som kom at han med, var 6-8 år gamle. Og så gjennomførte tvillingssystrene Arnbjørg og Hallbjørg av samme skola, og så nek at han hjem. Men i 1922, da kom en spesialskole, eller en deivaskole i Førjen. Så Jan har finnet sinne skolegang her i Førjen. Så Jan yngstor, i Elstor. Og hvordan cirka det de aldre fortalt? Ja, altså, Hermund 2 år yngre enn jeg. Han fødte i 32, Marne i 32, og Arnbjørg og Hallbjørg i 42, Flowen i 43, og så Jan i 2,5. Så han en slags etnølere? Han en etnølere. Jeg var 16 år gammel da jeg var født. Og det har alltid vært et særlig samband alltid mellom meg og Jan. Ja. Det kan være en særlig hending som vi kan komme inn på. Ja. Og du nevnte at det var altså, jeg 6 syskjen. Ja. Var det 5 som var deiv? Ja, bare jeg og Flowen høyre og har alle dere sanser. Så det var hardt for foreldrene og for de syskjene i øysene. Båda parter at vi skilt fra hver nøren, og at jeg var sendt til Danmarkar så ung, at være et halvt år av Gensjen, utan å komme atter hjem, men bare til sommerferie. Det var øyelig hardt. Og så var det etter? Men ta i systrene her for skola, ta ble det ordnet så at jeg kunne komme hjem av jorden. Og det var sånn stortligt å få det hjemme av jævlen. Men det var ikke alltid så tespelig å komme av vetrartøy ved kjaldrene og drottningene. Og det stekket å bare ta ganske trutja viker og så steter. Ja. Og jeg minnes ilt av fraferien særlig. Men det er store glede til det kom hjemme etter begge av somre og om jævltøyer. Og du nevnte de måtte nye til at de kunne ikke få sånne lærere i Førjen? Nei, det var ingen deivaskole, det er spesialskole for deiv. Hermund og Marne gjengo i Gøteskola en av tog, det er noen år. Men det var sånn at jeg avmarska kvett og lærte her. Men vi gjør dere et heimagjørst fingramål, eller teknmål, som vi bruker lotvist til hvordan. Ja, så du ikke så vel til professionelle teknmålet, men jeg bruker ikke ofte det som vi brukte å ta. Og særlig okkara middelen. Andre det vi kanskje skilje okkara ikke. Da vi tåsa okkara middelen. Så det inte som tar och man tar sig ett annat mål. Ja. Det en, kan man nästan kalla en attarbölkur för sig. Hver de har sitt egna mål og sin egna mentan.
Og vi tar i trobar okkara færre ut. Det første av det må gjøre og lære at lære målet og mentanene til følelsen, til akterbølsen. Og for å kunne få rette innlite og i livet til at de deiv, så det nøyt å lære seg tegnmålet og å lære seg hoksnerhotten og mentanene til tøymen. Tog at det så avmarska hva de får vi, av ødelen tog vi får vi. Tog de må få inn i jøkken egene, alt det som vi får inn i jøkken øyren i egene, og andre uttrykk, eller inntrykk som vi får. Og møtte de øren førskombøttene? Ja. Det var jo tvær dronjer som fylltust vi Hermund i Marne, da jeg ført til Danmark her, eller var det 48, på en 18 krutje. Og det var Kjerstan Hansen av Nese, Tofton, og Eivind Zachariasen fra Sande. De fylltust atler og var så av samme skola. Og her var vi menn lykka til dagen i det. Gott att ha förska viner sikkert. Ja. Hur så man ska färdas. Ja, det är säkert. Ja. Och du nämnde Göteskolan. Det säger att du gick också i Göteskolan. Ja. Jag gick i Göteskolan i 20 år. Det var i Göteborg. Vi Göteborg. Ja. Det var en god tog. Jag minns gott av alla lärarna. Helga Øregård och Jakob Simonsen. Paul Enoch Hansen. Og som øyne kom, og Herluf Bertelsen minnes det var et stort skifte. Så jeg har ikke godt å minnes det av Göteskola. Og så du nevnte at Bojanja tar vært en stort at du i skolen løsne. Ja. Men så du for det meste kanskje være ensamadler. Jeg har sikkert noen inntil Flowen kom. At det var ikke sen. Nei, Flowen 28 år yngre enn det. Ja. Ja, så... Ja, Göteskola var en god skole. Og vi lærte vi lærte særlig vel det føreska målet i Göteskola. Och det ser man kanske sälja nu ut till fastnäck vi bokligt arbete. Ja, det har varit en stor sol som själva det finns mer utbyggning och i malen om bäj förskon och enskon. Okej. Kan säga att du var liv i folkskolan och så först du skolan. Ta för i lär. Jag lärde till Blixmy till rörläggare. Pappa min var rörläggare. Själv om han silte särskilt under kronen. Og da han så leiste på land, så arbeidet han som rørsmyr borte av. Og jeg arbeidet ikke honom i flere år. Og jeg fikk lære tog i 4 og før så til Havnar, og lærte ikke av Vensel Petersen, og til Marie Poulsen, gjør det utbyggvingsene litt her, og Jack Sjålandi av tekniska skola i Havn. Så jeg var utbyggvin rørlegger i Blixmyr og i 1906. Så gjennomfører til Onglands i 8. av Bibelskola. Her er vært 3 år. Og så har vi bare arbeidt som troboere her i Färjön og feras rundt eisen til Anderland. Og du først til England, var det flere ånder som får ta eisene? Nei, jeg var et ångan som har vært i Bibelskola, hvordan fra akkurat samkommen. Hvordan hørte du så om det? Ja, jeg visste at det var bibelskoler i Danmark og Norge og Ærestane, men jeg ville så feien lære engst. Jeg visste at den eneste bøkehøymeren er så avmetallige, større og gauer. Og tog for jeg kanna om ikke bibelskoler var. Og det var Jøgnen Andruslån som levde ta. Og en trobora som vi sier her som kalles for George Harper.
Og tar anbefaler om mer affære av Morlands bibelskola i Sur-Ångland. Og det en av de beste togene jeg har haft i livet. Det tror jeg er Morlands. Året etter som jeg får kom Brynleif Hansen av samme skola. Her synger vi sammen i 2 år. Og kjente du han året? Jeg kjente han nækka, så var det nå grannabygter, Fuglafjør og Gøta. Men jeg kjente han ikke så vel personlig, før enn da jeg vet i 1990 fyllt oss vi fereskjell til Rotterdam, og så igjen tog vi fergene fra Rotterdam til Dover i England. Og vi var så til George Harper, en natt, og vi var så vujer av bibelskolen. Her har vært 8 år fra min undan, og Brynleif han kjente seg hjemme på en av veien og Østene. Så det var veldig opplevelse å være sammen vi en 40-50 ungen eldhova og mannen som yngst at kunne gjøre evangeliet og lære mer om Guds år og om Herren av skolen. Og her finner vi viner for livstøy. Men til mange år så igjen, og Brynleif ikke her mer med noen. Han var tidlig så tølja heim i vannblokkene i Mysnes. Ja. Og alltså och som vi vet så börjar han och kanske samma vid öron och passa repta på lämnar. Och här är det ösnen vi. Ja, är vi från början av. Ta eleverna börjar vi äger. Och i 5 och så ta i huset var byggt det första huset i Sarepta och Ansörum. Och i 6 och 10 bruk. Og jeg har vært vi i arbeidet og lykket til dagen og det, alle så mange år. Jeg minnes det av foreldrene som de minnes det du var der. Ja. Og på Nalleon. Ja. Og det blir veldig viktig arbeid, og som tid så har jeg sett at fortelle evangeliet for bøtene. Ja. Og jeg hørte nemlig at du var i en sending i Lintene. Det passer, ja. Og her kan jeg fortelle at hvis du fer inn av Lintene og truster om de gamle sendinger, og det en morgensending av Lintene som er bildet langt, så det en samrøve vi sikkert her som var opptidget i desember 2014. Og her nevnte du forskjellig og østene om hvordan du kom til trygg. Ja. Og at du har hørt evangeliet som bad, altså hjemme og i sundagsskolen. Ja. Kan du ikke takke lysten til det? Ja, det kan man også. Jeg vokste opp her i Gøta, og i en 4 myndelige tryggvande hjemme. Mamma og pappa var begge ble tryggvande. Stort årene var føtter. Og de kom og genka i samkomna i gamla Philadelphia, som var i Syrgøta. Og det var akkurat vanlige gongt fra Norragøta til Syrgøta i sundagsskola og av møte. Det var ikke bilar, ikke så nekve bilar, så det var genka i ødelen vekkere. Og selv om det var båren, da jeg var så mye løytel at og fram av pappa, så jeg har hørt evangeliet, begge hjemme i hus, av foreldrene og i sundagsskolen, lykket fra at jeg var så løytel at jeg tog det skilje. Men det var ikke før jeg var 15 år gammel at jeg fikk fotla visse om at jeg var frelster. Det mulig at jeg har vært frelster og æren, jeg tror at jeg tror av Herre Jesus. Og jeg tror Bibelen. Og jeg visste at det var bare vi trygg. Men jeg skilte ikke ordentlig hva det var å trygg. Jeg rønte å trygg, men jeg døtte ikke å trygg. Og tog var det at jeg var så overvisser. Og jeg minnes det, ångtid da jeg hørte pappa og mamma synge etter at jeg var ferdig med sång,
at Herren tala i til mun, at hei kunna sunnkje vi tog vissu og glede som teg gjørte, og i heiene tråen etter å bli frelster, og jeg ber i flere år at jeg måtte bli frelster. Jeg vant deg at jeg får, som du pletter å si, suttje et ljøs, eller få et særligt opplevelse og føle noe som gav meg vissu om at ja, nu var det frelster. Ja. Men jeg skilte at det var ikke såleis vi vil være frelst. Men at det har vi trunna, vi trygg, og ikke vi kjenslene å gjøre. Kjenslene til å komme at han var, vi er kommet til trygg. Og jeg minnes et kveld, da har vi vært 15 år gammel. Jeg kom hjem til hus, og sier foreldrene gav en oss, som er vanlig å gjøre det. Og pappa spurte meg da om jeg var frelster, eller hvordan det var våre hvem er. Så da var jeg jo blevet så større. Men jeg sier vi igjen, nei, jeg vet ikke, jeg tror ikke å si at det er sikkert. Og så minnes jeg at mamma og pappa for å ta seg ved meg og lese skriftstøy for meg, men jeg kjente det utan det. Jeg lærte det i sundagsskolen, Johannes 3, 16, Johannes 5, 24, Johannes 6, 6, 33, og alle her kjente skriftstøyene som vi lærte i sundagsskolen utan det. Og det satt meg ikke nøyt. Og så sier pappa ved meg at det er bare vi trygg, og trygg er allit. Er allit at det som Gud har sagt, og det som Gud har gjort. Så sier han ved meg, jeg var post på annars i Gøte ta. Så jeg vet høtte posten, hvordan i Norra Gøte. Og en dag da jeg har båret posten ut, og bløyene, så forteller jeg for foreldrene kommer at det stod i dagbladen at 2 unge menn og vai var druknet i Skottland. Og vi tar seg om etter her hvordan syrkelig det var. Så etter kvelden sier pappa ved meg, nå tar jeg til last at det her i dagbladen, så jeg tror du det? Jeg sier, jeg selv vant, det tror jeg det. Ja, men, altså, hvordan spør det til at du kan trykva bløvene, og ikke trykva tog som Gud sier i sin åre, så slår han Bibelen opp, og han les dette firmer ur 1. Johannesbrevet 5, 9. Teka vi vittnesbord menneska, så er vittnesbord Guds større. Og jeg skilte beina med hva det mente vi. Jeg kunne trykva dagbladen, bløvene og menneskene, det som de sier, så kunne jeg mengan meira og betre trykva tog som Gud sier, og hans er vittnesbord. Og så stendur, teka vi vittnesbord menneska, så er vittnesbord Guds større. Hetta er jo vittnesbord Guds, at han hever vittna om sånsøyn. Han utrur av sån Guds, hever vittnesborden i seg sjálfun. Han og ikke tror gode, hever gjørst han til liknare. Tog han hever ikke tro vittnesborden, og i god hever vittna om sånsøyn. Og hetta er vittnesborden, at god hever givet okkon evet liv, og hetta liv er i sin jansara. Tann i hever sånen hever livet, tann i ikke hever sånen, sån Guds hever ikke livet. Hetta hev jeg skriva til tikkara, fyrir at jeg skulle vita at tid heva evet liv, tid og trykva av navn Guds sonar. Og det var akkurat som jeg stod i fyrir en novelle. Skulle jeg trykva god eller ikke? Og så tar jeg, og jeg han les fyrir meg til her, at teka vi ikke vi vittnesbordet Guds, så gjør jeg han til liknare. Og det tørde jeg ikke, og det ville jeg ikke, gjør god til en liknare, vi ikke er trygg hva hans er vittnesbordet om Jesus, hans er son som han er sendt, som er født i Bethlehem, døy og Golgata, fyrir møyna skuld, fyrir at teka møyna synd av seg.
Om vi ikke tror tog, så gjør det god til en lignare. Og så får jeg fortapter. Men hinveien tog vi vittnesbord i hans herre. Og tro en avløydande god som omøvelig kan likva. Så sier han om meg at du hever evigt liv. Ikke tog at du verder nekka mer enn nekka annar, men tog trust og lyder av min vittnesbord det som jeg har sagt vi vujande Jesus og det som Jesus gjør det for til av Golgata kross. Og da jeg sa det på handamaten at det var så einfalt at det var ikke vi at jeg skulle gjøre nekka og strujast og røyna eller at jeg skulle sutja nekka ljus eller føla nekka særligt men at det er einfalt sånn som vi tryggve en avløydande menneske tryggve gode som aldri ikke nekran til skammar. Han som tror han vil ikke til skammar. Og det var akkurat som at ta var det ljøset som der tog seg om av møten, gikk opp for meg. Jeg så ikke nekka ljøs, men at ljøs gikk opp i sinne og hjertet munnen. At God sier om meg, tog jeg tørte å lyde av han, tryggva hans er vittnesbordet, og Kristi fullgjørda verset av Golgata. Så kunne jeg glede meg iver at jeg finner ikke evigt liv som en gav, en nøy gav. Og ta var det at glede kom inn i hjertet. Og kjenslene tog vi, ja. Det byrjar alt og må byrja ved grundalenen. Trygg og alid og en aløydande god. Så det har vært mot atjer i livet, det må jeg si. Og du sørst jo øysene som foreldrene gjør det, hvor så viktig det er at man blir grøyer i det, og det var øysene spesielt at papen skulle spørre det bøkstavlige, om du var tryggvand. Nettopp, ja. Det er nøyut. Det tog du nekka for han, øysene jeg vet at. Det er nemlig at det. Ja. Og det er så tøytningar mykje for okkon som heva finnje det evige løyve som gav vi trygg, at vi øysene fortelja det for okkara bøttene og for okkara medmennesker og bera båskapen vujare. Og det har vært mye innskje og det som jeg har rønt i jobben nå mange år. Og så Aron vi tåsa om tunna tjänast då som tror på det. Så kunde du kanske lugga nämnt Gustav Vär att hålla jul till du var spad. Ja. Så jag åkte då jag tåsa vi Abbamun så vet jag att det var så mycket. Nei, det var ikke så mye det. Jeg hadde ikke vidt gjort det som legger bort ur julen som det var gjort i det. Vi hadde ikke en gang juletre. Men jeg vet at som samkomne, hvordan er det sølda for har juletre vært. Men juletre var sånn i bygdene. Og vi dansa av juletre første juletre hadde det vært. Nu det således at alt snur seg om juleaftan. Men da var det ikke så. Juleaftan var en arbeidsdag. Og da var alt første og andre juledag. Særlig første juledag. Da var det at vi juleaftan vi ført til sånger hongt og håsene. Vi søgene av sångene. Spenter på hva for å være ujene morgen etter julemorgen. Så det var lika som gavan, det var jola gavan. Det kunde være imest løyketøy, kanskje en borabåter som papi hei telt til, et eller annet ting, et eller annet å spela vi, et eller annet mæter eller sånt, men som jeg nevnte jo hina kjentislig, at frukt var avkjent, og i munnen baden og æren, hvordan skjer under krøynen. Jeg var 4 år da jeg krutje brast i 1930. Og det var ikke før krutje var av i 1945 til nekka at han til at frukt kom i handelen i Norragøt. Det var det største opplevelse å smakke appelsin og sureple. Ja. Så det var helt ærvise enn
Det det. Og sjåan det, sigene av imisker fra bygd til bygd kvært og i det auto. Jeg minnes ikke nekka avvurst vid auto, og den vanliga maten, kanskje kjøtt eller fisk, fyrra jola det. Ja. Kjøtt eller fisk. Ja, eller fisk. Og autotid døvra vanligt, og nu husker jeg også noen vanlige dager, og som vi kallar det, og døvra et eller annet kvölde. Ja, klokkan 12. Klokkan 12. Ja, det var det. Lykke til jeg var vaksen, det var det vanlige. Og døvra, det var klokkan 12. Nu det kvölde, klokkan 6. Ja. Så det nek brøtt fra tog jeg var smådranker. Det visst. Så tar jag som du nämnde att tid finko frukt först för ta i 18 krutje. Ja. Och så att han har ta blöta kanske en sigur att man gav frukt i jolapackar. Ja. Ta så vi så blev mer just på ur jolen och frukt och alla möjliga frukter och allt möjligt jola lätt blev införst till landet. Och jolen kanske komma lujast mer ta med dansko jolen eller jolen utanlands. Ja. Men jag har hört att en omsystemoin Johanna Dinesen var den första som kom vid en jolaträd till Färja. Och det har varit, räknar vi i 20 eller ja, kanske mest i 20, jag vet inte säkert. Det var det första jolaträd som kom här i Sökningen. Och du nämnde att föräldern kört här och tid till Jinko och möte och söndagsskola i Syrgötu. Ja. Så det var så att det var en brödrasamkomma. Ja, det var en brödrasamkomma och en liten säler som kallas Philadelphia. Han blev så brått nyer och han nutje här nianfyrir. Ja, vi sitter han 18 Han blev så bygtur och tidsne bruk i 1988. Okej. Han mer tvåjärskande, större och ja, så det var ser glad för. Ja. Och då tog vi i England. Flyttade du så åter till Färja? Ja. Da flott jeg etter til Færjar, men jeg nevnte Johanne at det var en hending som gjør det at Jan og jeg ble knyttet rekvelig tatt sammen. Det var ta og Jan med føtter. Og jeg var 16 år gammel. Jeg har ikke hukset så mye om at jeg har Dave sysk. Det var pur naturligt. Jeg tok det bare som en selvfyllt. Men ta Jan var føtter, og mamma kommer til meg, og sier vi større sorg i egen, at øysen og Jan var derfor. Det var noe som hendte i meg ta. Jeg har ikke skilt hvordan alvarsamt dette var for deg. Og til større høre røynt og løyengar og deg var ferdig med røknen. Og det var akkurat som Herren sier med sækers, du kunne akkurat det samme være øyne tøym. Men jeg har vært så nøyrykker med det her, jeg har givet her alle tøyne sanser. Og nå ønsker jeg at du skal bruke tøyne sanser og gaver, at tjene mer vi. Og jeg husker jeg nekv om dette, langere tøy, jeg för till havnar att lära. Och ta jag var utlärd till till höjna. Och i jöknon imiskar omstöver som är för jöknon var det som detta kattle kom kraftigare till mig. Det är män som färra att utbygga sig till lackna, bruka flöjre år, eller lära till skipare och styrmän och så vidare. Hvor kunde jeg ikke sette noen år av til å granska Guds år og komme og kjenne Herren bedre? Det var så det første stiget. Og så gjerne visste jeg ikke hva Herren ville ha meg til. Men så som jeg nevnte Janne, jeg kunne hese på mennene,
ledde Herme til Morlands bibelskola. Og det var, som jeg sier, en avmetelig sikningarrykt tog for meg, og for Brindleif, og for alle tør som har vært i førjen her 18 år. Men det som jeg skulle si i samband med Jan var at det var akkurat som at det ble bandknutt i middelen okkom på her. Og nu er han deivor, og sjálvan det at jeg forklarer i evangeliet for honom, og løyde han til Herren. Og jeg minnes det at de første togene som jeg virka som troboere her i førjen, så kom han ofte til meg og sier, kom og virka i middelen til deivo. Og jeg har nekk å være ferreist begge heima og utenlands. Og jeg har ikke så nekka stunder til at være i middelen til deivo, men jeg synder korsene. Men det gledde meg størlige en dag da Jan kommer til meg og sier sikkert, Herren har kallet til å være troboere middelen til høyrande, men han har kallet meg å være troboere middelen til deiv. Og han får så jeg virker middelen til deiv her, han arbeider sjølvande, han lærte til prentare til Stig, Rasmussen og Estra, og da han var utbyggven, arbeidet innan tog her, så han fører han til Danmarkar. Jeg halte at huset, Deivehuset i Havn, ble byggt eisen om tatoina Jan var virken her, effat han kallet Jan huset, la tei, og her var en 30 deiv i Färjön som han eisen arbeidet i middelen og vidtjei. Og så fører han til Danmarkar, og for at virka borsrev middelen til deiv. Og ikke bare i Danmark, men han har virka i nekvon London. Han var lærare av en bibelskola i Ungarn. Det var en amerikansk deiva-fellesskap som kallades for Door International. Og tar arbeid av østene sammen ved Wycliffe, bibeltøyeren. Og her var det han og konan først. Konan er svensk. Og jeg halte i 8 år av bibelskolan, og så får han undervisa sjálfur her. Og den bibelskolan ble så flottur til fjærester, av at fleste nemingene kom ur fjærestre. Han ble så nyrlagt i Ungarn. Men Jan, han får affærast øysene til fjærester, og alle mulige steder som Dave er. Her var det samme tektmål? Det er Dave? Yes, altså i London? Nei, det er kvarsut. Så det må tolkas kanskje? Det må, men sjåan det er at Dave-mål, tektmål, er nok så innlysande teknene, ja? Så har det nok så lagt vi at sette seg i samband vi fremmandfolk. Nek lettere enn vi hava, hvis vi ikke doa et avvist tungmål. Men jeg halte at det amerikanske teknmålet er noe som blir internasjonalt. Så at de deiv i imiske London og røyne å lære seg til, så at det er bedre å kunne samskifte sånne middelen. Og et arbeid som Jan tekster vi nå, som faktisk er høvesarbeid som han tekster vi, og som han har grøyt fra og i nekva samkommen, han er her i Färjön og løtene, er tøyingen av Bibelen til teknmål. Hver er vi video, gjør opptøker, av bibelshøvun lykka fra første Mosebok og til åpenberingsene. Evangeliskar bådskaper, søver fra sakner ut fra Bibelene. Jeg halte til en 144 slukar opptøker og søver til samans. Aren etter å ha fullfutja opptøkene av alle Bibelene. Og til det som det er mye møte sammen med Wycliffe og Dår-fellesskapen, jeg kunne gjøre til Dave en fullfutja Bibelio og teknmål
som de kallar sitt mål. Det vill säga att du kunde nämligen läsa som Ja. oftast sitt egna mål en vanliga bibel. Det kunde det, ja. Det kunde Men det. detta här är mer som torra mål eller så. Ja. Ja, det är så neglatt här så att heimen är läsa Bibeln på tandmatan. Ja. Att få en flövo som de kunna sätta ut helterna och så sitta och hitta efter men Jan eller är gröja fra boskapen och i samband med Bibeln alla vägen jöknen. Och det är en väldigt stor antydning. Tog att det är ösne avmarskat att det kommer till att läsa. Och Jan säger för mig att 40% av dem då ytterligare att läsa. De klarar sig hampeliga väl, men bara 20% då ordentligt väl att läsa. Men Kanske att du att de inte kunde höra det uttala. ja, det är möjligt och det är så omätligt avmarskat. Jag tror att det inte höjs. Ja, det har vi släkt också om. Nämligen att de inte brukar det i sin dagliga dag. Ja. Og öll inntrykk vi få som har allar okra sanser, vi tar det for givet, og underforsteg i mig som vi skilja og høyra, men de får ikke disse inntrykkene vi, og vi først har man sier akkurat underforsteg, så det kan heta bokstavlig, og det kan være sin komist vi først, og det kan misskilja så lett, og ja, så här kan vi se en attargåttkor för sig. Ja. Kvar ut i nöjet att lära mål och mentan med sig. Och ta en av tarra ekno, som Jan i här som förr. Så ger han ett arbete som kvars i edla till kunde görs så väl som han. Så det är väldigt arbete och vid ösen kunna vara vid till att stola. Och vånen är att få Bibeln att tecknmål är så näck från tungomål som möjligt och så ösen att danskom föresko. Ja. Ja, det är en fantastisk tjänst. Ja. Och nytt. Ja. Ja. Att det är säkert nytt fyrbrikt. Ja. Och ta ut du komst alltså åter så nämnde du att du färra i snäck. Och Ja. jag vet att du komst till dömes och snä känna Tom Roberts. Ja. Det var nog så nägå rättarna. Men medan är var av Morlands bibelskola. Och här var dentren lagt och medligen nägå av mission. Kristnabos virke att få evangeliet ut till de som aldrig hade hört. Och detta var han missions äldre kan man säga som levde av skolan och som fäste i okkon med och Brynleif och ärar som får kring allan heimen från till skolan. Ja. Och För annar föringar var det? ja, här var Hans Siversen som Peter Tarsetje, Pauli Handjurhus, Birgit Paulsen och Imis ärer. Ja. Och jag blev gröjer iver medan jag var av skolan, långt och det första året, att jag skulle geva allt mitt liv i tjänast och herrans. Och det har varit lagt som mer, och på en måte är färdig ut som trobare till omkring av som stammen, eller till hese landene. Ja. Och hur gammal var du då? Jeg var 23 år. Det var en stor avgjørd. Ja, det var stor avgjør. Og ungen har gjort det så igjen Anders Lån og Victor Danielsen og i akkurat samkommet. Og det var 40 år færden siden. Nemlig, ja. Og det har vært lagt seg mer affære som tror på det. Men jeg så tørven hjemme i Førjun. Så det var en håper av ungen tryggvande, hele hjertet av en eldho av en ungen tryggvande i Førjun som yngst var livet for Herren,
som ikke kjente til misjon. Ikke visste at det var atterbølkar og mennesker som satt i myskre og deia skugga. Og tog gjør det av sånn som Herren lødde og leie meg av hjertet, jeg fer hjemme til førjer. Og så har jeg virket her bortsett av Sujan til. Og Brindleif, han yngste at færa som tror på er kanskje til Frankrike. Det var et land som lå nekva hjertet. Men han og Elsa, de kom i samband med dansk børnemission, var til levende i Kjatøymen som de høtte i Danmark. Og Brindleif, han fikk hese visjonene for Batnalevene førjen. Og han var primusmotoren, og vi tog fullt under vi å få byrja Batnalever når vi eier. Og så gjerne jeg bytja huset Vestre Vavun, som vokse og vokse, og har haft en ometallig tøytning for alt okra land, så vel som for okra samkommer. Så det er underfullt som Herrens veier er. Og så under 1970, så teker Herren Brindleif heim til søgn. Det var en større misser, og en større kjelker for okkene samkomne. Tog at alle samkomne, og alt det tryggvande i førjen kan godt si at tog og fullt under vi hesen arbeiden, særlig så kvart som vi så hva en større tøytning det er i fire. Det er bøten som hadde hørt evangeliet heima ved hus, og i sundagsskolen. Da det kom av Batnalevo, da var det lykka som et saj som var satt til sprette. Og de kom til trygg og fotla visso av leven. Og jeg håper til. Det var en veldig sikning arbeid i middelen bøtnene. Og så har jeg selv de ærer øysene innenfor misjonene til dømes og andre tids under. Vi har som tøytninger med arbeidene bei sundagsskola og Batnalevo. Og ja, og så som du nevnte, Johanne, til Feres Østen i Åttalandet. Var det Åttalandet at du møtte Tom Roberts? Nei, altså ikke beinleis. Stjåren av Morlands bibelskola, David Clifford, han ble så gaur vi okkom føringene. Og vi bjør han å komme til førjer. Han var flere ferier i førjen. Han er hjemme til Herren og nå. Men han ferreist Østen og via hver hjemme nå. Og han har vært av Bahamøtjen. Og han har stått en bibelskole her, som kona Tom Roberts gikk av. Tom Roberts gikk annars av Emmaus bibelskola, samme skola som gjør Emmaus bibelskøyne ut, brevskøyne som vi har av førskolen. Og David Clifford, han kom til førjer til øyne feriene, så sier han vi med til hvordan høtt og føringar tidsjo imot en litton evangeliste, en nekara fra Bahamøtjen. Det er ganske sindre overraskende å si nekar, men det var naturligt ta. Ja, tror jeg. Jeg sier at her var ungen rasemoner i førjen. Det har jo vært til stora glede og sikning. Fint. Så bjør jeg ham vis her en tur til Amerika. Og dette var i 72. Jeg var en 2-3 måneder sammen med henne. Vi ferer oss til samkommer i nekven imiske staten. Og så sendte han med vid flikkvaren av påsken i 72 til Nassau. Fra New York til Nassau av Bahamøtjen. Og han hei bygget Tom Roberts teka vel imot meg. Så det hittest vi av flåvettelen i Nassau første fer, og jeg visste ikke hva som var, og jeg visste bare at jeg skulle tale og inn noen samkommen her. Og vi ble ekvelige gode viner, beina veien. Og jeg fortalte henne fra førjen, og så bjør jeg henne til førjer. Han var velkommen til førjer og har etter.
Og i 1973, i januar måned, da kom han til Førjar. Og vi begynte jo her i Estrøyden. Vi var til nøkker anstøk møter, minnes i Berua og Kreierstane. Og vi mørste på en av en at hese mauren hever en særlig en båskap. Og så begynte vi møter i Fuklafyr. Vi skulle bare ha møter her en av vik. Men vi hilde at Herren virka så kraftiga i jøknen evangeliet at vi hilde fram en av vik og træt. Og jeg minnes ikke rettelig om vi ikke var her en av 30 viker tillsammans i Fuklafyr. Og det var en veldig sikning. Det kom en håper av mennesker til trygg av Herren, og mange av vi som tryggvande var endurnutja atter og endurrøst, og det ble en rikva av mennesker døpt. Vi skulle halda fram med Klaksvik, men av til at møtene ble en langere Fuklafyr, så ble det utsett. Og det var bygge for møtene om alt landet. Det var en helt fantastisk vekjengar, tror jeg. Tror jeg at jeg fratt og hva det hendte i Fuklafyr. Og da vi kom til Klaksvikar, samme sikning fyllde vi oss. Og så vi fører om alt landet, det var en veldig, veldig vekjengar, tror jeg, og vi var ta i 73, han kom så 76, og i 79. Og det jo det som vi kunne ikke atter av, vi større glede og takksam til Herren. Og til at jeg minnes det bare ankre frasagner, og jeg har også vært ankre møte, sikkert ankre 17. turen, John og her i førjen, at han gjør det ofte til at han bjør fram. Ja. Ja. Og bare folk takkene avgjør. Ja, det var nok så uvanlig til førjen ta. Brynla for jeg gjørst da, øyne fra samfunnsmøten, og i ham, og i Ebenezer, i halte at det hever vært i 23, eller var det 28. Og han var sånn det ikke ville være, og spurte brødene, og det var alt leie, og han gjør det av en ekvelig virkelig rattan hatt. Og det var nekk som kom fram, ta i møten med Øysten. Det var en større sikning. Men det skulle særlig nøye gaver til, hadde jeg, til at gjøre en slik appell. Vi som andans kraft. Ja? Og det var ikke gjort så igjen Tom Roberts, nei, så igjen Brindleif, ikke før Tom Roberts kom. Og så igjen jeg har gjort av eisen, som Herren har givet nøye gaver til det. Og hva var det særlig, altså, hva hendte da, hva betøy det å komme fram? Ja, det betøy det at det kan støv til den bådskap og Tom har båret fram. Så jeg bådskapen var så grøyer og så sterker at til måtte det kunne støv. Som Billy Graham pleier å si, at da jeg Herren vær her, da vil han hava folk at teka en allmenna støv til søyn. Og til det, ta vi kjenna evangeliet, ta vi vita hver vittnesbord Guds som vi tar seg om meg selv, hva han byrja vi, skal jeg trykva gode, eller skal jeg gjøre han til å liknare? Og dette en avgjør som den tuttninga meste avgjøren i livet i okkar. Men vi har alltid lynd til å drala, utsetta det, boja til en ærefer. Men til ekvelig vanda mig ikke at utsetta at teka vi Kristus og seta sitt alit av han. Og det ikke så løs å skilja at øyne ikke kan teka avgjør utan å komme fram. Han kan gjøre det innenfor Arsjøen Guds her han sitter av stålen, eller heima vid hus, eller stoven i det. Dette en avgjør mellom okken og god. Men Herren vil at vi skulle kjennast vid han i fyra okkara medmennesker. Og det en veldig styrke av øsene, at tåna røntflagg
og säga at nu har jeg tidsi avgjør at tryggva av Herre Jesus, eller nu har jeg tidsi avgjør at de døypa, som vittnesbord at Jesus døye, var gjeraver og røys opp fyrir meg, som døperen avmyndar. Hvis det anker som lustar nu, eller hikker, Ja. og altså, hva kan du si vi en som kanskje ivast om han gaur nok, eller det var ganske ikke blant tryggvande, men det var ikke som alltid i orden, ikke ser? Ja. Altså, ungen av oss gaur nok. Og vi kan boja så langt som vi vilja. Vi blir aldri no-go i oss sjølven til å bli frelst. Og tog var det at jeg nei til Jesus er lette seg føa og er dødja av Golgata krosset. Som Gottfred Thomsen platte jeg sitere her ute i gamla salen i Gøto, at de skulle ta til medens vi var krafteløse, døde Kristus for de ugodelige. Og så leien han træt. Og ugodelige, det var for de rinko. Og det var for de som ikke gav at Herren gav seg sjølva. Og vi har så kjøtt linde til at for å løyta inn i oss sjølven, så i verdur til å være frelstur. Men ungen av oss verdur å være frelstur. Hvis vi skulle finne det som vi da oppe på båret, og være verd til, så hadde vi aldri kommet i himmelen. Men til Herren i jøgnen sutt versk av Golgata som gjør oss verdig. Og det eneste han krever av oss alit, trygg. Jeg vil lytte av at han for ikke så i oss. Tog at han for aldri gjøre nekran for skom. Han som lyder av han vil ikke vånsvisen, han vil ikke skuffa over. Og tog det så nøyot til øynene som for hitja inn i seg sjølvan og løyte etter omkring som man kan krøsja seg i. Jeg slipper du. Jeg hitja bortur fra seg sjølvan og hitja av Kristus. Hitja ut av Golgata. Så det utan for oss sjølv at vi finner frelsene, ikke inn i oss sjølv. Som onker har sagt at ta i skip for rekande inne mot brimen av land. Så teker skiparen ikke og kastar atjer i lastene, men han kastar det ut skipet. Og atjer krøsjer seg i kletten. Og atjer heldur og kjetan inn i salokkara hon heldur. Så som det stender i Hebreerbrevene og satta kapitlet. Dette salar atjere, så det her, det stender så løs. Mennesker svørger jo tann i større og øyren, altså det som det svørger vi, tøym stedfesting, og gjør enda av øtlund strøy. Nu tar jeg noe god enn tydeligere vil du vise arving og liftesens, og arving og liftesens de som tryggva. Han vil du vise arving og liftesens, hvordan avvikande råd hans vær, leie han til øy at rett. Så det som han sier vi Abraham, sannelig sier det her, at du skal få en sånn. Så det det Jesus øysen sier, sannelig, sier tykken. Og sannelig, og sommar omsetninger sier, amen, amen. Det han sier at det rimmar fast og avlydande som jeg nå sier. Det en øyer og en stedfesting. At han som tror av sånnen, han hever evet lov. Sannelig, sier tykken. Han som høyrer årmøyt og tror hon sender med, hever evet lov. Ikke en gang at han skal få det, men han hever det langt og her og nå. Og han kommer ikke til døgn. Så Kristus tog døgnen av seg av Golgata. Men han færen iver færen, ikke til at han er for fær, men færen iver fra deg til lov. Og det det som Hebreerbrevet i her satte kapittel taler om. Ta noe god enn tydeligere vil du vise arving og liftesens. Hvordan avvikande råd hans herre vær, leie han til øy at rett.
så vet vi tvøymon avvikande søknum, en lyfte og en øye. Som god avmøvelige kom til likvo i, skulle hava sterska trøst vid som hava løyda okkom bjergjeng og i a grupa vevnuna som frammanfyrir okkom løgt. Og i tørre vevn hava vid eins og trygt og fast atjer salarinnar som fer inn forhengje. Her Jesus som fyrirrennar i okkara fer inn, han som gjørdest høvesprestor og i allar æver og hatt Melkisedeks. Så Jesus, han færen undan okkom. Han atjer. Tjetan gonger kunne sia ur atjeren, og til årgods, skriftenar som standa ta i alt anna for gonger. Inn i salokkara som tryggva og lyda han. Og han fyrirrennar, han færen inn i dordina, det ligger ut i at vi kom atana, og så fær vi sama vi som han. Jeg halte at hattar har gjort mer, og nekvom som jeg har tåsa vi, og medtalja nekv, at hitja bortur fra seg sjálfum, ikkje løyta etter nøkron, frie, etla trygt, etla gosk, og i okken sjálfum, men hitja av Herren Jesus, hver han hva han har gjørst, hva han har sagt og lova, og krøsja seg ut her. Det atjer som heldur, og det en vevn, som ikkje nokkur avvis vevn, som vi ofta sier, at jeg vevner det, jeg håper det. Men bibelsk vevn en full vissa en vevn som ikke sviker. Til seg, Bibelen sier faktisk at man kan vite det helt sikkert, som du også leser i Johanne. Dette har vi skrevet fire at vi skulle vite, ikke føle eller vevne en gang, men vite. Begge vite og vevne. Til seg at du har faktisk et fullt avlid av Bibelen. Og 100% avlid av Bibelen. Hon har steg sånne røynt for millioner av mennesker, og for mykt vi kommande, jeg mykt buldraslige lov ofta, hever hon steg sånne røynt. Og min øynasta elskaja bøk og vevn som jeg har byggt mitt liv, mina lagno og mina framtøya. Og som du nevnte, Johan, at det allit av god som vi har, altså at god vil at vi skulle, akkurat som at baden har allit av synen pappa. Til baden vet at jeg tryggur vi løyta av mamma og pappa, og de kunne leipa arve vi det av fauningen og åkken. Så det var så fullt bansligt og allit åkken, og det hatt bansligt og allit Jesus talar om at vi skulle gjøre oss en så bød. Det trygg var fullt og fast på foreldrene. Og det at vi tryggva av god, at vi tryggva av en alløydande person som har skapt himmel og jør, og som har givet okkom sitt år, som skal være etter at himmel og jør forgjengen. Og Bibelen det akkurat som hans måte å fortelle okkom veien. Bibelen Guds år til okkara. Hon innehelder ikke bare Guds år, men hon Guds år, som vi kan teka god på året, og i tog bådskapet som Bibelen ber okkom. Bæg vi vujkjande, løyvene her, deianen og til kommande. Jeg tenkte også på at du jo pappa, du har 5 syner, og det var ikke to som tar inn. Men tanke at det alle de mellom bøttene og foreldre, og om at det er gøy nok og sånt. Nettopp, ja. At vi som minnes at vi selv var bøtten, og vi som her var bøtten. Vi vet at vi elsker akkurat bøtten, akkurat lykke og nekk, og uansett god steg. Ja, fører seg. det pura sikkert. Det jo akkurat bøtten, uansett. Ja. Men også tar jeg ut og sier at for å komme til god skal man ikke være gøy nok til ånden det. Nei. Avvirka til så akkurat måte at oppdreie akkurat bøtten. Vite at vi kanskje kunne være mer nøyve til et eller. Ja, jeg halte det at badna forholdet mellom okkon og fægeren. Vi bøtten hans her, og han fæger okkara. Og jeg har ofte hoksa om det. Jeg elsker mine syner og alt mine abba-bøtten, lenge-abba-bøtten, så medtallig høgt. Jeg kunne gjørst alt fyrir deg.
Men min kærleik bara viffaninger at det møter Guds kærleika til min og til okkene alle. Han så ometelig, nego hakkere og større. Kunne tøyne sinere eller bøtt gjøre nekka som gjør til at du er liksom korset ifra der? Nei, det halte jeg ikke. Nei, det halte jeg ikke. Du har alltid rønt å finne det. Ja, og hvordan jeg gjort alt som stod til min for at få det inn av rattaløy atter, og at vinna gjørste der atter, om okker skulle komme i middelen. Og så det ser godt vi okker. Ja, så det ser godt vi okker. Ja, vi kunne vi først gjøre at det kommer skjære middelen okker og bøtten okkara, som foreldre, og jeg vet jeg får ordnet til. Men god gjør omgang til nekka gale mot i okkon, til alt vi vid som vold og håndomsorg. Og vi er alltid velkomne atter til ham, som okkara feir, som okkara høvesprest, som jeg leser her i Hebreerbrevet, som skyler okkon fullt ut. Det är nämligen ofta hörs det här vi som och talare har sagt att du kan sfära 1000 skritt bort från god och mor, men det är alltid bara 8 skritt att. Akkurat, ja. Ettla Det är störst, ja. Ettla en tanke faktiskt. Ja. Det är sannhet. Men ja, som vi nämnde att du äger 5 siner. Ja. Och du tar du kom hem ur England, sen 18 blåste gifter. Ja. Jeg ble gifter i 1922 vi Paul Thamsen i Kvalpa. Vi fikk trutja drønger, Daniel, Jakob og Jekvan. Men tog verre okkara tjonaband for sår og i 1928. Vi får så fra hver øren, og jeg levde så ensamadler, sammen vi og hei drøngene, og vi hjalp fra Vermaure Kvalpa, og Jekvan, Svaje, og foreldre mine gøtt. Var vi så som middelen. Vi kvørst var omkrat høymen her sore, kanskje Jekvan var mest, og tog det, han har Soria-dialekt, han tar seg ei, men Daniel og Jakob tar være mer her gøtt. Jekvan var bara 2 år ta. Jekvan var bara 2 år ta i mamma så för. ja. Ja. Så han kanske var nekvar sore till att du fera i snäck och så. Ja, det var nämligen det. Ja. Och du har ju 2 år som var så. Hur gamla var så hinner bara ta? Det var 2 år mitt där. Det var 4 och 6. Helt ung. Ja, så det var en svår tog. Ja. Men Herren han hjalp ju oss. Och förde oss med jöknen allt. Jag huxar nämligen att spyrja dig en spurning. Det var om att det kvart ut att ha att toja för till att vara tryckvande och ha goda för till. Till sig tryckt näck vi har så till. Det har haft allt att toja för mig. Och bara som en personlig tryckvande. Och särskilt att det kom till att vara en tjänare i Herrens. Och ta i allt det här hände vid tjonabanden och kammer. Ta rockna i evighet. Var livor. Bäge som mävor och ösnen som Herrens tjänare. Men jag kände det inte så att jag skulle djävast och för att arbeta vid rören och som bläcksmyr. Och det var det tryckvande som stod mig till ändelig att hålla fram. Och det gör det ösnen så efter så som omstövna var. Och i 20 år inntil Liss kom inn i Løyve Kjåk. Og da var det 12, 14 og 16 år gamle. Og det var en veldig sikning at hun kom inn i Løyve Kjåk. At hun foreldrene kom her, de orska vi ikke skjønne ta, og de er reisende færen så igjen ta. Så Herren han varvøyte i okken atler i jøkkene til og varvøyte med sjølvan og mine tjenest. Og det er prøyser og takk til henne for. Vi hørte at du nevnte i linten at du sier at du 8-5 elskelige dronjer. Ja, det er sikkert. Det er sikkert, ja. Og som jeg også sier, at tar hava fram urskærande evner, særlig at det kommer til tøvnleggen. Ja. Atler 5 seramuskastjer. Ja, seramuskastjer, ja.
Och så tar man vara att det är ju i alla familjen och eller är det en musikalsk familj som du är så. Ja, alltså det är bäge från mamma och pappa. Eisne kvalpa, det är sera musikalsk. Ja. Og eisne lese det i Klaksvik. Så at Så det är ordentligt inte kombinerar allt. Ja. Generna og evnene som Herren gjør. Ja. Og vi ønsker sjølvande at det skulle være nyttar til dårlig og ære for Herren. Ja. Som vi giver oss der. Det er alt en gave. En nøye gave. Tar det så alla fem brukt sina gåvor i tonläge. Ja. Och också han som jag kanske känner bäst är Ekman Zachariasen till att han är samkommunlöjare som vi kan inte lufta nu. Ja. Men han valde så också att färra i Simon. Herrens värld. Ja. Ja. Att vara talare och färra på bibelskola och sånt. Det var med en stor glädje. Så han gick öle högt upp i musiken. Ja. Och han var på konservatorium med och så musikskola. 4 år i Island och så att han sa våre att han nå toppen. Men en affär och ja, du heter Vitter. Ja. Ja. Jag gick van ja, det var en annan affär. Vi var i Ryssland. Ja, det var en annan affär. Jag tror det äldste drönchen. Ja. Och jag var med samma där. Nej, vi var näkra som får till Rumänien. Det var om till tøyna i Jattenkjalte fall. Og da jeg fann så tørven og nøyene, og så tøtningen av at evangeliet måtte hese mennesker som søvde i andalige mørkse, over ytla fire øysene æremater. Det var akkurat som at fokuset for av å nå toppen her til det andalige. Tog at alt det her verslige, det var bare til grøvabakkan. Men hitt, det var i allar æver. Så som det stender at han som gjør vilja gods, han verer i allar æver. Men lister egnarna, lister holdsens og stoltløys livsens forganger alt det som heimanen hører til. Og det gledde meg å møte denne at jeg kvann tog hetta stiget og fører ut i fulltøyer tjeneste for Herren. Og han har vært til en veldig stor sikning her, som han har virket, begge heima og utenlands. Han var i Amerika i flere år. Han var først av Emmaus, og så var han av Dallas Theological Seminary. Så var han til GLO i Skottland og undervist i 3 år, og han kom til Ferjar. Og han en sera donalir og gaur bibellærare. Så det er å takke Herren for. Ja. Og han har nemlig også nevnt at tid var i Ottalanda, og altså to er i Torvister. Ja. Ja. Og så var det også vi noen tårtje, og var Tom Roberts også, ja? Ja, det passer. Jeg hørte Lindene fortalte det nemlig, og det jeg vil anbefale, altså, øtlerne har lyst til et samrønne i Lindene. Men du nevnte nemlig at hvordan jeg god til varvart i gjøk noen flere ting, i livet noen, og hvordan han har hjalt, og det er pura sikkert. det er selv om ting hender som vi ikke skiljer, og det gjør det også ikke øtlerne. Så hender også noen nekv ting her, vi synes at det er god som hjelper. Ja, det er sikkert. Ja. Ja. Vil du ha meg fortelle? Ja, det er til hendelsene? Ja. Ja, det var såleis en gav viner kommer i Skottland, Fred Kelling, han er hjemme til Herren nå i Østene. Han bjør meg å komme med seg til Øst-Europa, og jeg var sammen med flere før. Men så et år så sier han at vi færre ved en vørebile, vi klattene hjelp på matvøren til tryggvande i Russland, Polen, Tjekkoslovakia og øren London. Og ta var drøngene som ble nok så større. Dette var 44. Og så spurte jeg Fred om jeg kunne teka drøngene som vi. Det var alt det fineste leie, og gleder var tøyr.
Det var veldig avhåvert fer. Vi får vi vørbilen fra Danmark. Han kom fra Skottlandet til Danmarkar. Så får vi til Sverige, Finlands og så inn i Russland. Og vi fikk en fasta rute å køre etter. Dette var så at i åren Jantskjalt fall. Ja. Og ja, vi hadde veldig gav opplevelser som vi ikke har stund til å komme inn av her. Men jeg hadde her som nevnt vi tog ikke noen. Det var nok så stort litt. Og det var en annen som var vi og som ikke nevnte, det var Tom Roberts. Og da vi kom atter til Danmark, minnes jeg vi for ombord av fergene, vi tog noen, jeg halte at det var i Nordpolen. Men da jeg tog noen færre ombord av fergene, så skiljes det sånt, det kopplet disse imenske partene fra hver en øren. Så altså det kommer å stande søy om søy. Og jeg minnes at Jakob, han røyka og gjør der alle rund og atter og fram medan vi kørte vi tågen. Og i tågen ble skilt sunter og kort inn av dekket av fergene. Nå var andre vever å slippe inn her som er sett. Og det var pura forskrekter. De stod her og røpt og jeg sier, vi er bare rådligere, vi sykland først her, og så tar vi for landet, og så vil togene heft sammen, og så kunne de komme atter til dere som sitter her. Nekve ser spennende opplevelser, og for tøyr var det et opplevelse for liv i hentan ferien, og i ødlene hesten i Mesko London, og Estanferie, Jantskjalt. Ja. Og jeg husker om å spørre en spørning at det at her vi er bya, altså hvis det er noen som ikke ordentlig eller husker om hva det er at bya, så skal man bya på en bestemt måte. At bya nesten det samme som anta. Vi kunne ikke leve uten anta. Vi kunne ikke leve til antallet liv uten anta. Og at anta pura naturligt. Og vi behøver ikke ha noen oppskrift hvordan vi skulle anta. Vi bare anta. Og så det bøn samrøva vi god. Vi kunne sia vi han pura åpe og naturliga alt det som ligger okken av hjertet. Begge glede og sorg kunne vi fortelle for hånd. Og han taler til okken i jøkken året. Og vi taler til han i jøkken bønene. Og således kan det bli et samskifte i midten okken. Og Herren ønsker at dette samskiftet ikke skal være avbrått og på nærkere måte. Men det pure og nøyot å bygge på nærkere bestemte måte. Vi kunne selv legge oss knæ å bygge, og til å lese av nærkere om skriftene, og det ofte godt å konsentrere seg og legge knæ og bygge, men vi kunne godt å genka inn i kammeren eller inn i stoven og bygge innan tanna eller harst til lyga mykje. Bønnen øyre være en naturlig andadrotter og en andalig samtale som vi hava vi god. Og ta det inn ekka som løykar av, en særlig tørvor. Så færa vi og akatla og bya Herran innelige og inntrønjande, vi vujjande, hesson det en vidskifter, omstøver, eller personer det snur seg om. Så bønnen, hon så enfald, hon så dyrbar gava, og i Herren er givet okken som tryggvand. Og tog verre så det ofte at jeg reser rundt om okken, at vi har så nekva gjerre og hukse om, at vi glemmer bya. Og vi får tankene til okken for
jag snikva som mer om det versliga än det andaliga och himmelska. Så han hade vid öja att leva med vi är här, men vi må minnas till att borgarskap rockare är inte att göra, men i himlen. Här är det vi skulle vara alla över. Och då är det gott att vi huxar mer om himmelen. Så som omkring sagt, att ju mer andaliga sinnar du erst, ju mer gagn gjerst du, ju mer jörsk bruk ver du fyrir. Det har ofta sagt om det tryggvand att det är så hemma sinna att det då inte läkka jörsk bruk. Men det är tvärströmot. Och röntuna sier då är de som är mest upptidsen vid det andaliga och himmelen är de som är till det största signing för sina medmänniskor och det jörska. Och du nämnde att vi blir ganska upptidsen av det jörska och så. Det är också när vi får akkurat hux om. Alltså nu tar inte bara akkurat avbjörande i livet. Så röjnar vi kanske finna lösningarna själv, röjna huxa. Men det tar hur du upplever att det hjälper att bya och så som lättnar. Ja. Det är nämligen det här. För Herren, han röjner oss vid först. Han textar oss vid först. Som går för äldre och gera av bötterna. Text är ett opopulärt ord av förskon. Vi knöjdat alltid att boka och bärga. Men det är inte vad jag gör. Text märker enfalt disciplin. Uppfostran. Att vänja okkara bøten oppa, og vi kvart som må teksta deg, vi kvart lelige, og vi kvart herlige. Så som Hebreerbrevet sier at Herren slær herlige, kvant hans son, og han teker seg av. Og vi utan tekt, så vi avekta bøten, så vi ikke tryggvant. Men Herren han røyner oss, og vi kvart har røyner, og tekt kommer okkara løy, så halda vi, hva har vi gjort? Hvor Ger Herren hetta vi med, har vi gjort honom nekad. Og hatta såla så jeg vil ikke hoksa. Vi er heldre venda det hinvind, hvert vil Herren vi hæsson. Og då det godt å kunne legge det framfor Herren og sige, Herre, jeg vet ikke, jeg skiljer ikke hvor jeg ferdig i jøkken hetta, men jeg legger det alt iver ut høyner henter. Og til sjølv det at sommer røynter kom av okkar egnu av. Vi gjør et eller annet, som Peter sier, at det skulle ikke råse det kunne av at det vil tekta for syndertikkere. Eller røynt. Men ta vi vil være røynt, og i med skjemer av løyene, så er det færre til Herren Vittøy, og som han sier det her, Peter, at djeva hinnom gåva skapare livsutt upp i händer. Och ta vi vid ha lärt här att geva vidskiftene bäge störst och smått i hans händer och i bön och i akatlan så kommer vi slappa av och veta nu är det gåan hand och vi skulle bara boja och tryckva att han ger en utve och det ger han nästan. Onkel har sagt att det andliga livet det är inte som att bara flöta av vattnen. Att man ska bara läta vattnet hålla sig uppe. Ja, nämligen. Som till döms där svimmiga, man lär sig att svimmiga. Att man blir pura förskräckt och röna bergast av vattnen. Men det är bara att läta sig flöta och lära att svimmiga. Och lära sig att kvila. Det är så viktigt i de andliga liven. Att kvila och i Herren och i hans lyft. Ja, nämligen. Han har lyften och vitande att han är kärleksfull. Ja, det är naturligt det. Ja. Och så tänkte jag på att du nämnde himmelen. Så du tror att när heter livet så är det ett evigt liv. Ja, det trycker vi 100%. Det är pura säkert att Jesus kom ur himlen till jærar. Han är den största myndelöjden att trycka att det är allöjdande sagt. Han talar om himmelen. Och han säger att en av så för att komma efter oss. Tack oss hem till hans här som han är. Tja färgen och i himlen.
Så det trykker vi at et verligt liv at han av deian, ta for vi da få et dårdar likam. Hetta likam til forgånger, til eldest, viknar, og ena for så dør det. Om ikke herren kommet atter og herren. Men det vil en opprøsning. Og hetta forgangelige likamme, det deilige likamme, vil ombrøtt og omskapt til et dårdar likam. Så det som likam til Jesus, samme likam som hekka krossen, var lagt i grøvene, og 3 dagen røyste opp fra hinnom deg. Og ta var det et dårdar likam. Det var innanfor æra frekvenser og dimensjoner. Han kunde færa i jøkken stångdar dyr, i jøkken vetter. Her var kvørste tilfærdla neka som kunde få hon restanta mitt i middelen lærersvennerne. Ta det hadde stångt ditt nær, lete vindene vel og virkelig atter. Men det var ikke trolig til hånden å komme inn og færa steg atter. Det var et slukt likam, dårda likam, som Filippe brev tror taler om, og vi skulle få. Som God skal gjøre okkom, vi tog kraft, som han ment til å legge alt under seg vi sånn veldig opprøsende kraft. Han som røste Jesus opp, han skal øyne røyse okkom opp. Og cirka, okkur stendur i Bibelen om gussi og det evige løyve verur, altså, jeg minns gusser da jeg var på at så hørte jeg ikke at vi skulle synge, og så kunne man huske at man bare forstand å synge ångsten i alle rever. Ja, det evige løyve, det begynner langt her. Vi får det til vi kommer til trygg. Ande gods kommer inn i løyve okkara, til vi kommer til trygg, og ta hever vi evigt løyve. Det en annen livsart. Og hetta slægi av løyve, det heldur fram at han av deian inne i evigleikan. Og her inne i evigleikan, vi har sånn evige løyven som vi finner med vid våre gjørende, skulle vi være i en sælo og dård som mennesker ikke kan beskriva og lysa. Og det en virkelig tilvære. Og jeg halte at vi som røyner at virka for Herren, og tror jeg verre, så gjør jeg vel ikke alt så vel og perfekt som vi vil da. Men ta for vi det tjene Herren som aldri før. Og hvordan og til hvert, jeg vet ikke, om man får sende dere til ære planeter, hvis vi er tjenest, og vi er som dårdar likam som vi har. Tog at avstander, det var ikke foringar for Herren Jesus, for englar og andre verer. Det en annen dimensjon vi kom inn i, og en annen heimer enn hesen fysiske heimeren som vi er i, som avmarskaver. Men han avmarskaver og avgjør. Så det noe vi kunne søke frem imot. Ja. Det veltet, ja. Så onkel nevnte at det er jorden som God har skapt, og alt som man har givet okkom her. Ja. Alt som, altså, mæta etta, og tinka njøta, hytja etter penblomster, og vatten og forskjellsår. At kanskje at det var en mynd av onkel himmelskon som han ville. Og så det at syndafallet kom, så ble det jo lagt nok så ned. Nemlig, ja. Så det er en sånn enderøst som skal til. Ja. Så det er vi har løyve til, det er ikke livet, Nei. Da skal det begynne nødt. Tost han begynte det ordentlig, ja. Det ble forstyrret her i syndafallet, ja. Ja. Nettopp. Så det er god så nekva gledes til. Ja, det er utrolig. Og så ikke et latter som er Ja, ferdig. som er ferdig undan noen. Og Paulus, han sier at han minnes mann som for 14 år var rykter inn i paradis. Og til han ikke ivast i at det var Paulus selv, han taler om seg selv. Han sa og hørte ting som ikke mennesker løfta tala. Det var så fantastisk opplevelse, det som han sa og hørte. Og så sier han at det som ikke kommet opp, det som eier ikke vil se, og øyre ikke vil hørt,
og som ikke kommer opp i hjertet nekars menneske til det som god gøymer til tarra som elsker han. Så at det helt utroligt at mennesker ikke møyre og i håpa tale koma til trygg av Herre Jesus og tryggja seg æveløykan vi seta sitt alit av Jesus som tar frelsere og få og lot alt dette her og fætlige som bojar okkon heim i dørtene. Helt det är viktigt att som en tryggvande att man läser i Bibeln. Ja. Det är alltid att Bibeln som Guds år okkara føye. Det okkara mætur. Og vi kunne ikke leva utan andali, utan at vi hava andaliga mæt. Og Bibeln selv talar det, henne blanda og mjölk årsens, som gjør at vi kunne veksa. Året mjölk, året føye, året først føye, og neio føye fyrir kvendt han øynast det i okra liv. Og til året som gjør okkom styrke og kraft til å komme i jøknen, gjør han det stegen. Så det vil jeg legge øyla større enn dette. Øyn og kvør som kommet til trygg av Herren, gjør det til en vana. Og gjør det til sitt frakt og sitt gagn at lesa Guds ord daglig og grunn av det. Så det så avmetelig rukt og størst vi tar andalige sannløyken som vi finner her. Som begge her vi heter lov vi gjøre og til kommande. Og helt fra början til endan, eller skal man som tryggvande det her søvnar gamla testamentet bare sort, som aktuelt i det, eller? Nei, jeg alltid at det så aktuelle. Det utrolig gamla, mer damer vel gamla testamentet. Det utrolig hva gamla testamentet hever nekv å lære okkom i det. Nødja testamentet sier da øysene, gamla testamentet skukkar og mynter av tog verlige, av verleikanen, først og fremst Herren Jesus, og av sannleikanen i samband vi han, samkom hansara, og framtøyer utliten og tjåken godsbøtnen, og av tog himmelska, hinare verden som bojar okkom. Så at årgods så aktuelt som det kan være. Det hører sikkert. Og hvis du har tøyma, så hadde det vært ordentlig lærerøkning hvis du kunne bygge en bøn. Ja. Bare for tøymon som ikke ble frelst, og at de skulle få til, som du sier, få til ljøse. Ja, så at de kunne skilja det og lyde av frelsene. Og de som kanskje hava det tro på. Nettopp. Ja. Det vil jeg gjerne. Ja. Jeg vil gjerne legge ena for en åherslo av hvordan tøytninga mist å lese skriftene. Til å nevnte, jeg begynner vi tar vi tåsa og sammen om jeg har en indesperson, eller favoritt i Gamla testamentet. Ja. Det har vi. Jeg har skrivet en bok om Jeremias. Og så det en annen person som jeg elsker i Gamla testamentet, og det Josef. Søvan og Josef så fantastisk, så lærerik i samband vi Herre Jesus, hans person, hans verk, og som så nekk vi okkara praktiska andalige liv å gjøre med det her. Så lese endelig Gamla testamentet. Om Josef og alle disse imiske personene, Moses, David og og ikke minst øysen i Nødja testamentet. Skulle vi be. Ja, høyla i god og himmelske feir. Jeg venter meg til i Jesus stund og takkje der fire disse løtu og vi kunne sitte og ta oss sammen om det. Vi takkar der Herre og frelsere for ætgångene som vi døya til tøyen. Alt og jøknen Herre Jesus,
Hans er dyra bæra blå som fleit for okkon av Golgata, og vid øya etgångt inn i sjálvan halvdjudaumen, hver vi kunne få styrke og dyrve og møt til å virka for te, og såleis å genge inn og genge ut og finna føye. Jeg bygger til feir for ødlund høymon som hava lukt av og se hesa sending, at vi vil tala til hjørster tarra, at årtutt og evangeliet må genga dem til hjärsta, og at de må sutja tørven av at tekana støvu i fyrir Herren og Jesus, og seta sitt avlid av han som han vantar og krever av kvarjen mannspanne. Og vi ber til Herre, at du og en særlig anhått vil tala til de som ivande, at de feste eie syne av til Herre Jesus, her som du hekst av krossen av Golgata fyrir okkon, og gjør det hetta verk til fullnar fyrir okkon og kunde råpa til fullgjørst. Og hetta er det som vi kunne kvile ui, og vita, Herre, at hetta er det, og du er han som best okkon, og gjøkna løyve, og deian, og inn i evnleikan. Vi takkar der feir fyrir vevnuna som vi øya, og at du kom tøyna som stendur fyrir dorum. Og jeg byr fyrir tøymon kære godsbøtnen som eisne heva lusta og se i det, du kjenner tar omstøver. Mange av dem færre jøkken svara røynter og løyengar, og vevnsvik, og mengt anna. Du varst alt om det, du kjenner deg ødd som personlige. Jeg ber deg framfyr til hver det enn at du vil tala til tåra hjørster, at du vil hedla tøyt balsam av tåra hjørster og sinne, og at djeva dem fri gods som styrer på alt vid. Vi takkar deg såleis fyrir hesa stauren og eit du giv i okkon, og be at du at du vil sikne hesa sending, og at du vil gjøre til at vi øll stand og orvekjen og boja etter som staura deg at du skal komme attor, edla du og gjøknum deian teker okkon heim til tøyn og æren. Vi takkar deg såleis og letja land og folk og framtid okkara og i tøynar hendur, og be at du at gjeva okkon en gau og gledelig og signa jævl og et signa komandi år. Og i Herrens Jesu dyrebæra navn. Amen. Ja, så hoppas vi at vi har takk med ødlen som god til å gjøre oss. Det han ønsker oss alt det beste. Det er sikkert. Ja. Tusen takk for det. Det var så lite. Det var mer en fremmedkjærakter.